Hei alle sammen. Det Kent Andersen fra Klima Antiklimaks podcast. Sendes direkte her fra Oslo foran en veldig interessant reklameplakat jeg fant her på T-banen I Oslo. Hvor det står, fremtiden tilhører ikke fossilene, men alle som har tro på den, invester I fremtiden. Bærekraftig fond fra Storebrand. Gode penger, står det under her. Klima-antiklimaks er, nå kommer temaen. Klima-antiklimaks en direktesending for boken min med samme navn, Klima-antiklimaks. Nå I fjerde opplag, og solgt I ganske mange tusen eksemplarer nå, og dette boken som altså ikke ser på politikken og klimapolitikken fra et vitenskapelig synspunkt. Dette ikke en vitenskapsbok. Dette ser på klimapolitikken fra et politisk og fra et sosiologisk synspunkt som et massehysteri. Det altså psykologi som ute og går, og massepsykologi og gruppetenking som ute og går, som handler hele det store klimasaken handler om, og ikke fakta og vitenskap slik alle sammen tror og alle sammen snakker om. Kort og godt et godt gammeldags massehysteri, slik som det var på 1500-tallet med heksene. Heksene fantes ikke, men allikevel så fantes pengene, makta og prestisjen, og fiendene man jaktet på I samfunnet, og hvis man bare offret noen hekser, så ville samfunnet bli bra. Samme skjer I dag. Penger, makt og prestisje, og hvis vi bare offrer olje og CO2, så kommer samfunnet til å bli grønt og vakkert og bra. Men som sagt, dette gruppetenking, dette massehysteri, dette drevet av propaganda og drevet av helt andre årsaker enn hensynet til miljøet. Fordi hadde miljøet vært interessant, så ville vi aldri fått vindkraft I Norge. Så åpenbart det noe annet som ligger bak. Klima-antiklimaks, den får du som sagt kjøpt I alle bokhandlere, 350 sider som dokumenterer at dette et massehysteri. Ikke bare påstår det, men dokumenterer det. Når du har lest denne boka, så skjønner du at dette et massehysteri, og at du har blitt lurt. Eller som det står på baksiden, du manipulert og rundlurt av inkompetente og selvhøytidelige politikere som har lurt seg selv. Så står jeg her også med stortingsmelding nummer 13. Det klimaplan 2021-2030, fordi den viser også litt grann størrelsen på klimahysteriet. Du skjønner, dette altomfattende. Og det mange som tenker at ja, men når strømprisen går opp og industrien vår blir nedlagt, næringslivet klarer ikke å konkurrere lenger, batteribilene står stille på vidda fordi det blir for kaldt. Når sånne ting skjer, så vil selvfølgelig da politikerne si, åja, dette virker ikke. Ja, ja, det var jo bare et hobby, det var bare et forsøk. Nei. Nei. Dette all in. Dette poker. Og det all in. Hele samfunnet dyttet inn I klimasaken. Og hele samfunnet I risikosonen. Men selvfølgelig, de som står bak dette, som tjener alle pengene, av makta, eller prestisjen, eller alle tre på en gang, de har ikke tenkt å gi seg, fordi de gleder hele veien til banken, uansett hvordan det går med samfunnet. Og det der problemet ligger. De har ikke tenkt å gi seg, for de sitter med hele makten, og de sitter med mediamakten, og de sitter med alle sammen. Og her står jeg. Men klima-antiklimaks-siden har nå over 20 000 følgere, så fornuftens glade budskap begynner å dele seg. Jeg har en annen podcast også, det en politisk podcast, hvor jeg tar opp andre politiske spørsmål, mens klima-antiklimaks handler bare om boken min, og selve klimasaken, og hvorfor den så farlig for samfunnet vårt. Så mange som sier du gjør dette for å selge bøker. Ja, jeg gjør dette for å selge bøker. Selvfølgelig gjør jeg det. Men det helt gratis å følge med her. Det helt gratis å bli opplyst. Så man trenger ikke kjøpe boken. Man trenger bare begynne å grave selv. Fordi den minste tvil fører til at man begynner å tvile enda mer. Og grave enda mer I klimasaken. Og da blir man bare mer og mer skremt. Taksonomi. Det som står bak fremtiden tilhører fossilene. Mange tenker at Storebrand de gjør dette fordi de grønne og de opptatt av grønne verdier. Nei. De gjør det av to grunner. De vil selvfølgelig tjene penger.
De skal forvalte pengene dine i grønne fond, så alle blir rike, men helst at de blir rike. Og det andre grunnen til at de gjør det, er at de må. Mange tenker at når Porsche kommer med sin elektriske bil, og alle de andre bilfabrikkene nå begynner å produsere batteribiler, så er det fordi markedet vil ha det, og det er et marked for det, og det er folk gjerne vil ha batteribiler. Nei, det er ikke derfor. Disse bilfabrikkene gjør det fordi de må. De er pålagte av rett og slett politikerne, akkurat som i DDR, hvor man var pålagt å bygge trabant, eller i Kina, hvor man var pålagt å gå i Mao-dress. Fordi det er det klimahysteri handler om. Det er planøkonomi, hvor staten bestemmer hva du trenger, og hva som er riktig å gjøre, og hvordan du skal tenke. Og det er det som gjør det så farlig. Så hva i all verden er taksonomi? Jeg har hørt om det før, liksom. Ja, vel, altså, EUs taksonomi, det er altså et klassifiseringssystem lansert av EU-kommisjonen i 2020. Og jeg jukser opp også, altså, jeg innrømmer det. Dette er altså en bærebjelke i EUs handlingsplan for bærekraftig finans, som er viktig for grønn omstilling. Og hvorfor i all verden er finansverden så opptatt av grønn omstilling? Jo, det er fordi de må, og fordi de ser penger i det. Du må huske på, dette er en gigantisk pengemølle drevet av offentlige penger, dine penger og oljepenger. Og den kommer til å kollapse til slutt. Klimahysteriet kommer til å kollapse, det gjør det. Jeg har jo tippet at det blir umulig å skjule de negative ringvirkningene rundt 2025. Men det vil fortsette i hvert fall 10 år til, uansett hvor ille det går, fordi det har blitt så stort og altomfattende. Men det kommer ikke til å virke. Det finnes ikke noe grønn omstilling i verden. Bruken av olje i verden, den stiger. Bruken av fossile produkter stiger. Bruken av kull, olje og gass er helt nødvendig for å opprettholde moderne samfunn. Og uansett hvor mye vindmøller man har bygd i Tyskland, rundt 30.000, så har ikke det gjort noe som helst innhygg i behovet for fossil energi. Fordi grønn omstilling fungerer ikke. Og det er bare europeiske og vestlige land som bryr seg om dette. Ingen andre land bryr seg om det. Det er Kina bryr seg ikke, Afrika, Sør-Amerika, ingen store land, mens folkerike land bryr seg om grønt skifte. De har ikke råd til det, og de vil selvfølgelig ikke risikere å lage dyr energi, for dyr energi gir dyr mat gir fattigdom og sult og fattigdom gir opprør. Så det kommer ikke noe grønt skifte, hele greia er selvbedrag. Men allikevel så er altså vestlige land, de er fullstendig dedikert, og Norge er det mest dedikerte landet av noen i hele Europa. Fordi Norge har oljepenger og har råd til det. Vi har så mye penger å sløse bort på dette, at det er ingen grunn til at politikerne trenger å bremse. EUs grønne vekststrategi, det er EU Green Deal. Ordningen skal altså bidra til en felles forståelse av hvilke investeringer som er bærekraftige gjennom definerte miljømål. Så det taksonomien skal gjøre, det er ikke at næringen, sånn som Storebrand som driver med fond, de skal ikke ta pengene dine og lage mest mulig profitt for deg. Nei. De skal ta pengene dine og putte det i fond, så det blir best for planeten. Så det er best for EU, så de er flinkest i klassen til å oppfylle EUs bærekraftsmål og følge taksonomien. Synes du det høres ut som en god forvaltning av dine penger? Jeg synes ikke jeg heller. Men du skjønner, det er det som er så fascinerende med alt som handler rundt taksonomi og grønn økonomi og sirkulær økonomi. Det er aldri noen som snakker om profitt. Aldri. Aldri. Selv ikke vindkraftbransjen, de svindlerne, selv ikke de snakker om profitt. Men det er derfor de gjør det, for å tjene penger. De er ikke der for å redde verden. De er for å tjene penger. Storebrand lever ikke av å redde kloden. De ljuger. Denne plakaten er bare løgn. De ljuger. Dette er bare propaganda. De er ute etter å tjene penger. Og de er ute etter å følge de politiske påleggene, de som kommer til å bli tredd ned ved huet på dem. Og så tenker de, hvordan skal vi gjøre best mulig ut av dette? La oss gå til et reklamebyrå som finner ut at hvis du ikke er grønn, og hvis du motsetter deg denne her enorme massehysteriet, ja, da er du en fossil. Da er du gammeldags. Men du er ikke det. Du er bare fornuftig. Fordi dette kommer ikke til å virke. Det gjør det ikke. Man kan ikke satse økonomi og økonomifag på å redde verden. Man må satse økonomi og økonomifag på at det faktisk matematikken går opp. Hvis ikke så går du konk. Sånn er det.
Men altså, det som står i huet på EU, og det som gjennomsyrer hele EUs tenking og planlegging og målsetting nå, det i praksis MDG-politikk. Og grunnen til at MDG så liten, er ikke at politikken deres sinnssyk, for det den. Grunnen til at MDG så lite, at alle de andre partiene har rappet politikken deres, som har blitt offisiell EU-politikk, og dermed norsk politikk. EU, Høyre og Arbeiderpartiet følger akkurat samme sinnssyke, grønne sektpolitikk som MDG gjorde for 10 år siden, da det var en bitte liten sekt bestående av 15 mennesker på rødvinsrus i dette fremtiden i våre hender, og ingen gadd å høre på. Og nå dette offisiell politikk over hele EU. Så når MDG sier at vi gjør ikke nok, vi gjør ikke, altså de har full seier. MDG-politikken det eneste som teller i EU og i Norge i dag. Så hvis du stemmer på Høyre-blokka, eller Venstre, eller Arbeiderparti-blokka, så får du MDG-politikk. Strømregningen din ikke høy fordi det lite regn i Norge. Strømregningen din høy fordi klimapolitikere ønsket høyere strømpris, for når strømprisen blir høyere, da kan det lønne seg å bygge vindmøller. Derfor, sånn henger det sammen. Du kan se på taksonomien i Europa som en slags oppslagsverk, og dette et regelverk altså, som skal tres nedover alle finansinstitusjoner, banker, forsikringsforetak, børsnoterte foretak med mer enn 500 ansatte. De skal altså rapportere i årsrapporten sin, så må de rapportere om i hvilken grad deres aktiviteter kan klassifiseres som bærekraftige eller taksonomien i sin års. Så det EUs taksonomi gjør, det altså å omgjøre finansinstitusjoner, firmaer og aksjeselskap med over 500 ansatte til klimaaktivister. Fordi de må. De skal gå inn for grønn økonomi, for grønn sirkulær økonomi og CO2-kutt. Det det eneste som teller for de store næringslivsgigantene fremover, sier EU og sier norske politikere som jo opptatt av EØS. Og det betyr i praksis at det som omfatter da 500 arbeidsplasser, og Storebrand og sikkert mange flere, de skal ikke lenger være styrt av at Storebrand går overskudd. Nei, vi skal styres av at Storebrand gjør det riktige politisk og miljøopptatt, klimaopptatt. Og det vil selvfølgelig gjøre at når man ikke lenger opptatt av å tjene penger, av å si at nå går vi overskudd, men faktisk mer opptatt av å si at nå har vi spart så mye CO2, så vil det gå ut over arbeidslivet. Selvfølgelig vil det det. Det vil gå ut over arbeidsplasser, det vil gå ut over inntjening, det vil gå ut over investeringer, og det vil gå ut over pengene dine hvis du satser på denne galskapen her sånn. Ikke gjør det. Vær en fossil og bruk huet, for i gamle dager så brukte man fornuft, man brukte sunn økonomisk teori for å hva skal vi si, investere og prøve å få pengene sine til å vokse og i hvert fall forvalte dem på en fornuftig måte. Og det, med EUs taksonomi, så det over. Da skal man ikke gjøre det lenger. Da det CO2-kutt som det eneste viktige innenfor økonomifag. Ja, jeg vet det høres helt fantastisk ut, men kan det virkelig være så ille, tenker folk? Det så stort? Ja, dette ikke noe hobby. Uansett hvis, altså i et tenkt tilfelle, og jeg tror som sagt rundt 2025, så vil klimahysteriet kollapse i form av at det ikke lenger mulig å skjule hvor forferdelig galt det i ferd med å gå. Men man vil fortsette å drive med den samme politikken fremover. Det ikke sånn at politikerne da vil si, åh nei søren, dette gikk ikke så bra, og jøss, nå jo hele samfunnet vårt skadelidende. Derfor må vi slutte med det og begynne med ny politikk. Det kommer ikke til å skje. Fordi dette blir akkurat det samme som skjedde i Sovjetunionen på 60-70-tallet. Oi, dette går jo til helvete, dette funker jo ikke. Eller i Kina for den saks skyld. Dette funker ikke. Vi må gjøre det på en annen måte. I stedet for bare fortsatt og fortsatte man med politikk som ikke virker, fordi man var nødt til det. Man var fanget på en måte av en ideologi og av gruppetenking og av masse hysteri. Så taksonomien ekstremt farlig for norsk næringsliv.
Men siden vi også EØS-medlemmer, og alle partiene på Stortinget vil ha mer EØS og mer klima og undertegnet Parisavtalen, og derfor må den oppfylles, så det ingen som bryr seg om ringvirkningene og faresignalene. Alle de store firmaene med over 500 ansatte, AS-er, vil bli målt etter deres aktiviteter blir definert som bærekraftig eller ikke lønnsomme. Lønnsomme ikke interessant lenger, om de bærekraftig eller ikke. Og det ikke noe måte å drive næringsliv på. Det ikke næringspolitikk engang. Jeg har før sagt at norsk energipolitikk finnes ikke lenger. Norsk energipolitikk avviklet til fordel for klimapolitikk. Samme har jeg sagt om samferdselspolitikken vår. Den handler ikke lenger om at folk skal komme seg fram til en lav pris når de ønsker det. Den handler først og fremst om klimapolitikk. Og nå det den finansielle politikken, altså næringspolitikken, som i større og større grad skal omgjøres til klimapolitikk. Og alt dette her, det altså styrt av klimaplan 2030 fra regjeringens stortingsmelding nummer 13. Men den bare en liten nasjonal del av det som foregår. Du har ikke noe begrep om hvor svært dette her det, altså, dette styrt av... jeg skal titte litt grann på jukselappen. Titte litt mer på jukselappen. Altså, du har regjeringens klimaplan 2030, ok? Den har jo... Dette jo høyre politikk, men den har selvfølgelig regjeringen Støre, Jonas Gahr og Støre. De skal adoptere denne videre. Og nå tror jeg faktisk Støre står og snakker om havvind, som jo den store fremtidens greiene, som basert på taksonomi og subsidier. I tillegg til da denne klimaplan 2030, så den styrt da av World Economic Forums Agenda 2030, også kjent som The Great Reset. NHO og LO, de samarbeider om klimapolitikk gjennom hva som kalles felles energi- og industripolitisk plattform, som jeg har laget en egen video om, som du kan se et annet sted her. Alt dette en del av EUs Green Deal av 2019, som Ursula von Leuten, som styrer EU nå, sa var «It's our man on the moon moment». Og det litt morsomt, for det akkurat det samme som Stoltenberg sa om sin månelanding i sin tid, som kostet 8 milliarder kroner. Og til tross for at alle ingeniører sa, vet du hva, dette veldig dum bruk av penger, for dette kommer ikke til å virke. Men det dreit Stoltenberg i, han ville ikke høre, gjør det. Og da sa selvfølgelig de som skulle bygge dette, ja vel, vi tar penger av vi, men det kommer ikke til å virke. Og det virket ikke. Og så kommer selvfølgelig da Solberg og skal bruke 25 eller 21 milliarder på sitt langskip og Northern Lights-prosjekt, som akkurat det samme som Stoltenbergs månelanding, og det kommer heller ikke til å virke. Det kommer i hvert fall ikke til å tjene noen penger. Og EUs Green Deal av 2019, det helt fundamentalt, det styrer alt som foregår i livet ditt akkurat nå. Men du merker lite til det, men det vil du etter hvert. Det altså, den inneholder EUs taksonomi, som bærekraftig finans, ok, av 2020. Og dette blir innført nå i 2022, garantert av denne regjeringen til Støre. De kommer ikke til å si nei til å innføre taksonomien fra EØS. Den inneholder EUs Fit for 55-plan, som først og fremst handler om karbonkutt. Green Deal inneholder også teorien om Circular Economy av 1988, der den basert på at vi kan lage et bærekraftig økonomi hvor alt går rundt og rundt, i stedet for at noe kastes, så i stedet for at vi har fokus på at ting fungerer, og at ting er det beste produktet for deg, skapt av gjennom sunn konkurranse, så handler det om, og at selvfølgelig at næringslivet tjener penger, så handler det først og fremst om at alt skal gå i ring. Alt skal resirkuleres og repareres. Noe som ikke kommer til å virke av forskjellige grunner, og det har jeg sagt mange ganger om masse også. I tillegg så kommer jo EUs CBAM, som Carbon Border Adjustment mekanismen, som betyr rett og slett karbontoll. Og det, siden alle produkter i Europa skal få CO2-avgifter, ikke sant? Så vil jo være sånn at de samme produktene som kommer utenifra, de vil jo da bli mye billigere, og sånn kan vi ikke ha det.
Så da får alle disse også en karbontoll, som gjør selvfølgelig alle produkter mye dyrere for deg. Men du har jo massevis av penger. Du har jo endeløst med penger. Det er jo ikke sånn at... Det er jo ikke sånn at, at du får en strømregning som blir høyere, eller, eller at bensinprisen stiger, eller at drivstoffprisen stiger i Norge, og at strømprisen også stiger for matbutikken, sånn at matvareprisen stiger, konsumprisindeksen stiger. Det er jo ikke sånn. Nei, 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 du har endeløst med penger. Bla opp, så kan du sikkert investere det du har til overs i fremtiden. Bærekraftige fond, som så langt har vært en katastrofe. For de som har forsøkt det. Vi har EUs vanndirektiv av 2007, som jeg har innført, som også ligger under The Green Deal. Jeg har en egen film om, om vann, så du kan se den også. Også selvfølgelig EUs From Farm to Fork Strategy. Den har jeg heller ikke hørt om, har du vel. Som innebærer at alle landbruksprodukter skal være 25% organisk, 50% sprøytemiddelkutt, og du skal ha 20% kunstgjødselkutt, som selvfølgelig kommer til å gjøre alle landbruksprodukter mye dyrere og lønnsomheten mye lavere. Samtidig som alle bøndene får mye dyrere energiregning. Som også kommer til å ødelegge norsk landbruk. Så har du EUs Zero Pollution Action Plan. Du har EUs Sustainable and Smart Mobility Plan, som gjør at alle ting som beveger seg skal gå på strøm. Og så har du EUs Biodiversity Strategy og så videre, og selvfølgelig ligger alt sammen i bunnen her sånn, så ligger selvfølgelig denne store Great Reset fra World Economic Forum. Så jo fart, jeg mener det. Fordi igjen, ingenting av alt dette her, all denne galskapen, handler om, hva skal vi si, fornuftig økonomistyring og det å investere, men få mer tilbake, det som kalles profitt. Lønnsomhet er ikke lenger viktig for næringslivet, for de grønne politikerne. Det er næringslivet skal først og fremst handle om å oppfylle Parisavtalen, og det spiller ingen rolle hva det koster for deg. Det spiller ingen rolle om matvareprisene dobler seg i dette forsøket. Det har ingenting å si, eller at mange tusen mennesker får sparken. Det har heller ingenting å si. Fordi som sagt, nå kommer jo den grønne industrien, som også det kommer en næringsplan om snart, grønn industri i Norge, hvor alt sammen er basert på subsidier og oljepenger, men ikke lønner seg. Sånn at hele samfunnet vårt er i støpeskjeen, og det er i støpeskjeen under et enormt samfunnseksperiment, som aldri har vært forsøkt før, og man har ingen garanti for at det faktisk fungerer. Og det normale å gjøre da, som jeg pleier å si, det er jo å prøve det i liten skala. Prøv det et lite sted, prøv det på en øy, prøv det i liten skala, se om det fungerer. Det har ikke EU noen planer om. Og grunnen til det igjen, det er selvfølgelig Parisavtalen haster å oppfylle, og derfor må alt gjøres på en gang med hele samfunnet, koste hva det koste vil, og uansett om det rammer deg, og uansett om det går galt. Og på toppen av det hele, den siste spikeren i kista for samfunnet du lever i nå, det er at det finnes ingen som helst risikovurderinger i dette. I stortingsmelding nummer 13, klimaplan for 2030, den er på, hva var det for noe, 88 sider eller noe sånt nå? Nei da, den er på 200 sider. Så står det altså ingenting om risiko. Ingenting. Ikke et ord om risiko og hva som skjer hvis dette går gærent. Ikke et ord. Ingen i pressen, ingen fra de store mediehusene, NRK, TV2, Aftenposten, VG, Dagbladet, skriver et ord om risiko. Ingen tar og titter på og sier at, ja, men hør nå her, nå har vi holdt på med dette grønne skiftet i Tyskland og holdt på med dette i 20 år. Det er ingen tegn til at det virker. Hvorfor kommer det til å virke i fremtiden da, hvis vi gjør det enda større? Denne vurderingen, den er overhovedet ikke til stede, og verst av alt, når noen kommer med advarsler og sier at dette her er det farligste samfunnseksperimentet vi har drevet med siden 1936 i Europa, ja, så er det ingen som vil snakke om den boken. Den har aldri blitt anmeldt, den har aldri blitt diskutert, de har aldri blitt intervjuet om den, selv om den altså er en bestselger og kanskje tiårets viktigste faktabok som en leser sammen.
Og da er det selvfølgelig noen som sier at ja, det konspiratorier og sånt, og jeg bare forsikrer om at dette ikke en konspirasjon, dette ekte. Strømregningen din, strømregningen du får, det ikke en konspirasjon, altså den ekte. Ja, det er en grunn til at den der. Og en av grunnene jo at Tor Lien i 2013 sa at vi trenger høyere strømpriser. Vi ønsker høye strømpriser, for da vil det lønne seg å bygge vindkraft. Og vindmøllen i Norge, det ikke en konspirasjon, det helt sant. Klimaplan 2030 ikke en konspirasjon, altså. Men jeg har den her, der, sånn, her. Ser det ut som en konspirasjon? Det ikke en konspirasjon, det sant. Kommer fra Stortinget? Ja. Så de som sier at dette en konspirasjon, de egentlig akkurat som vindkrafttilhengere flest. For vindkrafttilhengere kommer i to versjoner. Det de som ikke vet noe om vindkraft, og de som tjener penger på vindkraft. Og det samme det i og for seg med grønt skifte. De som for det, de forstår ingenting av det. Eller de tjener penger på det. Så, og jeg sier jo til kritikere som sier at boka det bare dritt, og det dum, og Kent dum. Fordi de sier alltid fra universitetet av en eller annen grunn. Det eneste argumentet de har, du dum. Du dum, det alt du lærer på universitetet i dag. Og de sier at dette her feil, og det teit og sånt. Men hvis dette var så teit. For denne boka jo kjempefarlig for hele the establishment og hele eliten i Norge. Denne boka en trussel mot hele det grønne skiftet i Norge. Hele den politiske plattformen som de bygger hele sin karriere, penger og prestisje på. Hvis den så dum, hvorfor har ikke faktisk .no gått og revet den i filler? Hvorfor har jeg ikke tatt den på TV og gjort det Norges riksklovn? Fordi de tør ikke. De prøver å ignorere den ihjel. Og derfor har altså denne direkte sendingen 20 000 følgere, og det stiger veldig fort. Fordi folk liker fornuft, og folk begynner å bli nervøse. Fordi nå har nemlig, altså det grønne skiftet har pågått i Norge i 20 år, mer eller mindre. Og det eskalerer jo stadig. Og det har vært like farlig hele tiden, men for første gang, til å begynne med så var det greit, fordi da fikk du gratis bil, for å si sånn, du fikk jo bil uten avgifter. Altså du fikk den feite millionbilen til en halv million kroner, og det klart at folk vil ha batteribil da. Og det var fint. Da var grønt skiftet kjempebra. Men nå begynner, hva skal vi si, taksonomien og hele EUs Green Deal å ramme deg direkte gjennom strømregninga. Og du betaler ikke din strømregning bare, du betaler også strømregningen for matbutikken, og for frisøren, og for legekontoret ditt og tannlegekontoret. Du betaler alle strømregning. Og når det begynner å ramme folk, da begynner folk å bli nervøs. Og derfor så eskalerer jo salget av denne boka. Fordi den forklarer hva som ligger bak. Og den forklarer også hvorfor fakta ikke fungerer. Altså, Tyskland har bygget 20 000 vindmøller, og det ikke tegn til. Jeg tror det nesten 30 000. For 1000 milliarder euro har de sløst bort på dette. Og det ikke tegn til at vindmøller i ferd med å erstatte kullbruk i Tyskland eller gassbruk. Tvertom blir de mer og mer avhengig av kull og gass i Tyskland. Det fakta, det ikke en konspirasjon. Det lett å finne svalene, det lett å finne svaret. Men det har hatt ingen som helst effekt på klimahysteriet i. Og heller det faktum at det vinter, det skisport, og temperaturen på jorden ikke bare har stått stille i 20 år ifølge IPCCs fjerde rapport, var det vel? Men også at det begynner faktisk å bli kaldere, og snøfallet rundt omkring i verden begynner å øke. Sånn at man tenker at ja, men bare fakta kommer fram, så vil dette gå over. Bare hvis et fondene går nedover og nedover, så vil dette gå over, men det vil ikke det. Fordi dette styrt av makt. Dette styrt av makt, og det styrt av penger, og det styrt av prestisje. Og de som står bak det kommer aldri til å gi seg. Det blir akkurat som i Sovjetunionen, eller i Venezuela, eller i Kina. Hvor man åpenbart driver med politikk som til skade for borgerne, og til skade for næringsliv, og til skade for folk som bor i landet. Men det bryr ikke politikerne seg om. Fordi de vil ikke innrømme at de har tatt feil, men de tar feil. De tar feil. De tar fullstendig feil. De inne i gruppetenking, og de lurer seg selv, og det rent selvbedrag det de holder på med. Og her har du 350 sider som beviser det, og dokumenterer hvorfor dette et massehysteri, og ikke et reelt problem. Det finnes ingen klimakrise, og CO2 styrer ikke klima på jorden. Sånn det. Og det det også masse vitenskap som viser, så vitenskapen overhovedet ikke klar.
Men de bruker dette her som en slags sånn bibelsitat. Akkurat som når du diskuterer med veldig religiøse mennesker, så sier de bare til slutt at ja, men det står i Bibelen. Og på akkurat samme måte når du diskuterer klimasaken, så avslutter de alltid diskusjonen med å si at ja, men vitenskapen er klar. De forstår ikke vitenskap, de forstår ikke hva vitenskapen sier, og de forstår ikke engang at å si at vitenskapen er klar og avgjort, det er veldig, veldig uvitenskapig å si, for det er ikke sånn vitenskap fungerer. Men igjen, fakta kan ikke stoppe klimahysteriet. Tvert om. Makt og penger og prestisje presser bare dette mer og mer nedover næringslivet, og det kommer til å gå verre og verre og verre og verre og bli dyrere og dyrere for deg. Du er utsatt for et angrep på samfunnet som er helt uten sidestykke, og et eksperiment med samfunnet som kommer til å gå fryktelig galt, og det kommer allikevel ikke til å stoppe. Fordi Norge er jo en EU-koloni nå. Og hva skal du gjøre med det? Eneste måten å gjøre med det, det er å spre disse videoene, det er å fortelle hva dette videre, det er å engasjere seg, og dele, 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 så mye du kan i så mange forumer, så da flere og flere mennesker begynner å si, vent litt nå, så de skal omstille hele samfunnet vårt, uten at det er noen risikovurdering på det, uten at noen har sagt, ja, men hva skjer hvis dette slår feil da? Så farlig er det. Så, det var direkte her fra Oslo. Nå skal vi gå og spise middag, alle sammen. Og du trenger ikke spise veganekost, for det kommer ikke til å hjelpe klima det aller minste. Nyt maten du har, og da sier jeg takk for nå. Og så er jeg tilbake med mer nyheter fra klima-antiklimaks etter hvert. Tusen takk for meg, og ha en god dag.